Låta til Gabrielle handler jo om materialisme og om hvordan vi fort kan miste synet av liksom, hva som er viktigst for oss i jakten på materielle goder. Ideen og konseptet til videoen er jo en tolkning av budskapet som hun tar opp. Og i og med at materialisme er en veldig universell ting, så fant jeg ut ganske tidlig at jeg hadde lyst til å strippe karakterene for mye personlighet, slik at akkurat det blir satt i fokus. Og det ga jo karakterene en ganske interessant og snodig twist. Men for å kunne selge det inn til seerne, så fant jeg også ut det at de måtte ha et tilsvarende snodig og interessant univers å bo i. For å få til det, så startet jeg å kontakte mennesker som kunne bidra til å skape dette universet. Og etter å ha tegnet noen forferdelig stygge tegninger, så ringte jeg til Mari Mellilott, en fantastisk sydame. Hun tegnet skisser basert på mine forferdelige tegninger, og startet straks å sy kostyme og sekkene. Det var en ganske kul prosess. Hun presenterte stadig prøver på tekstilene, og hadde en veldig sånn ryddig og kul prosess. Så kontaktet jeg Hokus Fokus for å sikre meg bra etterarbeid. De foreslo at vi skulle slå sammen med Steamheads for å se om vi kunne strekke universet enda lenger med 3D-effekter. Og det startet jo en ganske spennende preproduksjonsprosess, fordi nå var vi liksom tre parter som satt og skjøyte inn ideer og hadde spennende innspill på hvordan vi kunne forme universet til noe særeget. Og i tillegg til det så fikk vi med oss Bengt Ove fra Hokus Fokus som supervisor på set. Så booket jeg inn min faste fotograf Jon Erling, og så fikk jeg med meg Miriam Eske, som er produksjonsdesigner, som altså har vært regissør og scenograf på set. Som en musikkvideoinnspilling skal være, så har det jo vært veldig lite tid og mye stress, og det er vi jo i aller høyeste grad vant til egentlig, men det er ikke alltid man kan planlegge alt, og sånne ting som at for eksempel bilen punkterer når vi står en time inn i villmarka på Karmøy, det var ikke akkurat planlagt. Vi endte opp med å filme ganske mye på Karmøy på Vestlandet. Fikk veldig mye hjelp fra kommunen på Karmøy, og alle som var der bidro med masse. Så var vi en tur oppe på Gaustatoppen. På en klar dag så ser man en sjettedel av Norge fra den toppen, så det er jo en vanvittig utsikt. Og så finnes det også en sånn heis som går inn i fjellet hele veien opp, så det er veldig lett å komme seg til toppen. Via VG.no så fant vi jo ut uka etter at Gaustatoppen er et av de fjellene i landet med høyest snøskredfare. Men det gikk jo greit. Vær så god! Gunnar går rett fram! Metall og glass midt til høyre! Vi hadde jo tre veldig lange innspillingsdager, både i skogen og på fjellet, og det var utrolig digg å komme hjem til Hokus Fokus for å begynne å klippe hele greia sammen. Etterarbeidet på denne videoen var jo ganske gøy, fordi at det er veldig mye av magien i dette universet som lever gjennom effektene som vi hadde planlagt å putte på. Og vi hadde flere dager hvor vi satt alle sammen i samme rom og utformet det visuelle uttrykket sammen. Det var utrolig kult å se hvordan videoen får et superløft ved å endelig få på alle effektene. Det å jobbe med 3D-effekter kan jo være en veldig lang og tungrodd prosess. Men i og med at vi hadde flere dager i samme rom alle sammen, så ble hele den etterarbeidsprosessen veldig pragmatisk og rask egentlig. Og det er jeg veldig fornøyd med. Når alt kommer til alt, så har det vært et utrolig kult og spennende prosjekt å jobbe med. Og jeg håper alle der ute liker det like godt som det vi gjør.